Yo, hva skjer, boys and girls? I denne videoen så skal jeg teste ut den sykeste glitchen i Fortnite. Glitchen går ut på at jeg kommer meg inn i vaulten i Agency uten å bruke keycard. Personen med keycard skjønner ikke noe når han går inn i vaulten, fordi når han åpner vaulten, så er jeg allerede der. Jeg synes at dette er den morsomste glitchen i Fortnite. Dere får dessverre ikke se hvordan man utfører denne glitchen i videoen, for jeg vil ikke risikere å bli bannet. Cirka halvparten av de som ser på videoene mine abonnerer ikke. Så husk å abonner! Når vi har 80.000 abonnenter, så legger jeg ut en setup-video. Gjerne også like videoen og bruk Call High Ground i itemshoppen. Da lever du til du blir 120 år. Let's do this, boys and girls. Let's do this. Yo, yo. Let's go. Let's go. Let's go. There's no way. Han skjønner ikke dritt. Han skjønner ingenting. Han bare, what do you mean, dude? Han skjønner ingenting. Oh shit. Oh. Nei, jeg hadde ikke skutt! Åh, jeg hadde ikke skutt! Åh, herregud, hva er det han tenker, legit? Tenker på livet, ja, hva slags slutt er det jeg skal jonke i dag? Jeg bare hører en båt over meg, en båt. Oh, shit! En båt ned i one-bånden, ok. Jeg skjønner ingenting nå, en båt er oppe i fjeset mitt. GG's. Og her er en dude som prøver å edite, jeg bare venter på han editing. Ok, jump gun sprayer han hard, han er 25 liv, GG's. Åh, jeg hittet han så vidt, altså det. Altså, ikke jeg tom for shotgun skudder, brø. Jeg ble faktisk slaktet der, jeg er GG. Hold i det der, om vi faktisk prøver igjen. Yes, det der per... Jeg krasjet med en båt. Ok, hva er det vi tenker, folkens? Skal vi... hva er det vi skal gjøre nå? Skal vi bli bak her? There's no way, dude. There's no way! Jeg tror det er du der nå! Gjemme alt lute. Ok. Nei, det er du der, det er du der. Det er du der! Han hører meg ikke! Ok, ja, vi tar alt ute. Vi tar alt sammen, alt. Det lyser grønt, ja, nå. Han prøver å ta C4 inn. Oh my god, så bra. Han hører at det er der inne også. Det er så bra. Jeg kan ikke gå lenger, fordi det her døra kommer til å være, men det kommer til å bli skvist av døra. Det her, folkens. Just saying. Let's go. Nice, dude. Dette er det han kommer til å se. Og han kommer til å åpne, og da sitter jeg i hjørnet, så forhåpentligvis går han forbi, og så ser han ingenting. Det er ingenting der. Ingenting. Place launch? Nei, jeg kan jo ikke place launch. Ah, shit, det var så nært hvis jeg kunne place launch her, egentlig. Jeg bare står sånn her. Lol. Nei, jeg er hjemme her. Much later. 15 minutes later. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as... Oh! Come here, boy! We did it! Sørme! Slakta, bro! Sørme outplayed! Mye bedre spiller! Greit! Da er vi her igjen, folkens. Det jeg tenker nå er at vi sitter bak her, egentlig, pretty much. Og når han kommer inn, boom! Kanskje jeg skal vise en gave til han? Ja! Jeg kan legge inn en gave. Her er gaven hans.
Her er gaven hans. Her er gaven. Come on, bro. Oh. Please. Åpne opp, og så ser du bare jungen bare ligge der klar til han. Da begynner du å lure. Da begynner du seriøst å lure. Og så bare ser han den, forhåpentligvis, og så ser han ikke meg. Og så bare går han rundt og luter og sånn. Og så... Forhåpentligvis så ser han meg. Eller hvis han ikke ser meg, hadde vært lettelse, men jeg tror ikke det er... Jeg tror det er umulig at han ikke ser meg. Skal jeg ha dansesen her? Skal jeg gjøre det? Skal jeg gjøre det? Oh my god, jeg tror faktisk jeg skal gjøre det. Jeg skal gjøre det. Han kommer ikke til å skjønne noen ting. Så fort han kommer inn, så må jeg danse. Da danser jeg. Oh my god, du fikk sirkel! Yes! Vi har fortsatt sjanse. Let's go, vi fikk sirkel. Det var faktisk mad unlucky. Unlucky faktisk. Lucky, sa jeg. Please! No way vi får sirkel igjen. No way vi får sirkel igjen. Vet du hva, jeg har lyst til å bare place en decoy bare sånn for å ha en venn her. Det er litt ensomt til nå. Hva sa, bro? Du kan fly, ja! Wow, enda bedre! Come on! Noen! Save me! Jeg sperrer nede, hallo? Han vet det! Han vet det! Oh! Han bare dreper meg! Jeg kommer topp 6, og han bare dreper meg! Jeg har ventet der i 20 minutter! Brutt så lang tid! For å surprise en heldig kar! Gir han jungen uten... Jeg tar ikke engang en fight! Neida! Han karen her... Han dreper meg så fort han ser meg! Han karen her har ikke en bra dag, for å si det sånn. Yourself in lies, lies. Make up, remember.